Hei, folkens! Hei, folkens! Jeg kommer ikke til å beklage min appearance her. Jeg vet at jeg ser litt trøtt ut og sånn. Jeg har hatt angst i hele dag, og jeg har grått ut øynene mine som faen. Derfor så tenkte jeg at jeg trenger denne videoen i dag. Jeg trenger å være litt glad. Og jeg blir veldig glad når jeg åpner pakker. Etter den massive responsen fra video 1, så har jeg over flere uker prøvd å finne nye ting til en video nummer 2. Jeg vet ikke om noen kan kjenne seg igjen i det, men de som er hurtighandlere hos Shein vet at det er mye der man har lyst på, og så bestiller man ikke alt på en dag. Og så når det på en måte går noen dager, så er det sånn, jeg har ikke lyst på den allikevel, så har jeg ikke lyst på den allikevel, og så må man finne nye ting, og så har jeg ikke lyst på den allikevel, og så får du kupong hvis du handler over så mye. Jeg kan linke til en side som jeg brukte i infoboksen, hvor man har oversikt over flere kuponger. Jeg fikk $45 i minus, hadde jeg på å si, minus $45 på min ordre, eller om det var 30% på hele ordren, jeg husker ikke, men jeg handlet til sammen for $215, så handlet for en del penger. Jeg er jo vant med sånne sider som Shein. Jeg har jo handlet fra sånn AliExpress og sånn i alle år, og jeg vet at kvaliteten ikke er verdens beste. Jeg klarer ikke å dy meg likevel. Så, jeg har pakka mi her. Den er ganske svær og tung. Jeg lurer på om det står hvor tung den er. 8,4 kilo. What? Men jeg tenker at vi gjør som på forrige video. Jeg tar opp et plagg, og på slutten av videoen så prøver jeg de på. Så da kan vi egentlig bare starte. Jeg tror jeg har bestilt 22 forskjellige produkter. Herregud. Oh my gosh. Så, den første tingen jeg har bestilt meg er en sommerhatt. Altså, disse modellene på Shein er jo som en mannekeng i et butikkvindu. Du får jo lyst på alt, ikke sant? Og når alle disse damene i disse flotte kjolene har sånne søte solhatter, så vil jeg ha det jeg også. Så, da ble det en solhatt, og jeg syntes den var veldig søt. Jeg syntes den var veldig søt med litt sånn perler på, og litt, ja. Og den her kjennes faktisk ut som at den er, oi! 100% paper. Er den laget av 100% papir? Den var i hvert fall veldig, veldig søt. Neste ordre er noen børster, sminkebørster, fordi jeg mangler mye sånn øynbrynsbørster, nei, øynskyggebørster og litt sånn mindre børster. Så, ja. Neste ting, hva er dette? Det er så mye dritt, så jeg glemmer jo. Åh, det er en kjole. Oi, den var veldig kort. Her må jeg sikkert ha en eller annen shorts under eller noe. Men den her, er det stretchy? Det er nice, fordi kjolen... Jeg må lese om det er stretchy i kjolen eller ikke, fordi ellers så får jeg det faen ikke på meg. Denne er det stretchy, så da håper jeg at jeg får den på meg. Stoffet er helt nydelig. Hvilken vei skal den være? Skal den være snøring bak eller foran? Ja. Det er vel litt sånn Shein funker. Det funker opp ned, opp av skjeiva og bakfram. Åh, men liksom se for dere denne søte kjolen med denne hatten! Jeg og kjæresten min skal til Stavern i morgen faktisk. Den samme dagen som jeg laster opp denne videoen her. Så kanskje jeg kan ha med dette her. Følg meg på Instagram forresten, så får dere være med på turen. Jeg er ikke så veldig flink da til å poste sånn på story, men jeg prøver. Neste ting. Oi, denne var litt heavy. Hva er det for noe? Jeg er livredd for å kjøpe bukser, spesielt på Shein. Det har jeg aldri gjort før. Men jeg har bestilt meg et par svarte jeans. Dette er sånn oversize jeans, og jeg tror de kan være kule på. Vi får nå se. De så litt store ut. Men det får vi egentlig bare se i slutten av videoen om de passer. Men stoffet virker å være veldig bra, da. Jeg ser jo på bildet her at den buksa her er litt mer sånn vaska ut enn den der. Den der er veldig sort, mens den her er litt sånn mørkegrå og vaska ut. Så den ser jo ikke helt like ut. Men den kostet $20, tror jeg. Så jeg tenkte sånn, ja, ja. En annen greie som skjedde var at enkelte av tingene ble duplisert. Altså sånn for eksempel, jeg bestilte en pakke med sånn 20 scrunchies. Og så ser jeg på mailen min at jeg har trykt den 2 ganger. Det kan jeg ikke huske. Men de var så søte. De var søte. Scrunchies er noe jeg behøver. Mye mer enn vanlige svarte hårstrikker. Jeg bruker bare... Scrunchies heter det. Jeg bruker bare sånne tjukke, store... strikker, og det er fordi at det er mye bedre for håret. Neste ting er enda et par solbriller. Hvordan var disse her da? Åja! Oh my gosh, de her er så kule! Ok, er dere klare? Er dere klare? Ta-da! Eh? Mm?
Oh yes! De var veldig kule, og så følger det med en sånn her pusse. Men de var kule. Jeg føler meg enten som 80 år gamle Olga, eller fancy, kule fashionita Nelly Krogstad 27. Så, og så... Jeg har bestilt noe litt teip. Og det er en sånn her. Og ja, man kan ta av en sånn teipgreie her. Men det er til, sånn den veien skal den, den veien tror jeg. Og det er bare for å henge barberblad, eller barberhøveren på i dusjen. Fordi jeg har, men den bare detter den hele tiden. Og den her har sånn ordentlig glue. Jeg liker at jeg akkurat har sagt at bare bruk sånne her. Men jeg har bestilt sånne, og det er de her jeg mener man ikke skal bruke. Men grunnen til at jeg kjøpte de her er fordi at jeg pleier å, eller jeg pleier ikke, men jeg har gjort... Hvorfor klarer jeg ikke å snakke? Når du har hatt masse angst en hel dag og gråter og sånn, så blir man helt fjern og tom for energi og helt borte vekk. Til dere som sliter med det samme vet akkurat hva jeg snakker om. Så jeg må ta ting på nytt og sånn. Men jeg pleier noen ganger å legge meg med sånn 12 fletter i håret, bare for å få sånn krøller, for det er så fint. Og da er de her helt ypperlig å bruke. Og det er jo ikke ofte at jeg, det er jo ikke så ofte jeg gjør det. Så, men i den her så tror jeg det er sånn 100 strikker eller noe. Så det er veldig nice. Lysebrun, mørkebrun og svart. Oh gosh. Jeg har bestilt meg enda et par med bukser, og disse her er jeg litt mer usikker på, kjenner jeg. Men det er stretch. Altså, det lukter jo forhud, liksom. Det lukter jo, ikke forhud da, det lukter jo bod. Det lukter skikkelig bod. For greia er at det, grunnen til at jeg har brukt så veldig lang tid på å finne disse klærne, er fordi at jeg har gått igjennom alle plaggene jeg har lyst på, og så har jeg sett liksom i kommentarfeltet hvor folk har gitt reviews. Jeg er kjempeavhengig av reviews, for jeg må se hvordan det ser ut på. Og så har jeg skjønt nå, fra forrige video, fordi jeg er jo ikke en erfaren Shein-shopper, men jeg har erfart at man får poeng for å legge ut bildet av seg selv med dette, at folk tomler opp bildene dine og sånn, at da får du poeng, og poengene omgjøres til dollar, sånn at du får dollar. Det er derfor folk gir de 5 stjerner og skriver at det er så sykt bra og lalala, men noen er ærlige og sier at denne er det ikke stretchy. Selv om folk sier det, ikke kjøp den, og da kjøper jeg den ikke, for jeg stoler heller på negative reviews enn positive. Skjønner du hva jeg mener? Den her blir spennende, den var veldig lang i tissen, eller? Det, ja. Her er det enda flere scrunchies, bare grå, noen var glitter og zebra, det skal jeg ikke bruke, vent på. Så, det var de strikkene, ikke mer strikker nå. Neste er, et par veldig søte shortser. Jeg er jo veldig, veldig glad i shortser. Jeg har på meg shorts nå, jeg bruker shorts hele tiden, elsker shorts. Men jeg synes de shortsene som er sånn tøy, er mye finere, det er kulere, det er mer fashion. Ja, jeg liker i hvert fall det. Og den her, jeg likte den her, og hun som hadde den her på seg, hadde en stor rumpe. Jeg har også en stor rumpe, og da fikk jeg se ish hvordan den satt på, og ja. Fornøyd med denne. Los Angeles, USA, står det nederst i hjørnet der. Nydelig, nydelig, blir bra, gleder meg. Og så har jeg bestilt bare masse sokker, svarte og hvite sokker. Kostet sånn $4, tror jeg, one size. Sokker er alltid digg å ha. Jeg har egentlig vurdert å bare kaste alle sokkene jeg har. Og så kjøpe bare svarte og hvite sokker, eller egentlig bare hvite sokker, sånn at man har liksom, det spiller ikke noen rolle da, om man mister en sokk, fordi det gjør jeg alltid. Neste her, hva er det? Det er også en shorts! Oh my god, den var luftig og digg. Og veldig stretchy, og den er litt lang, liker det. Størrelse medium, ja, jeg bestiller, de buksene er også medium, tror jeg. Fordi det var veldig mange som skrev sånn, du kan bare bestille din egen size, liksom. Men den her, oh yes, den var så myk. Lukter dritt da. Ja, her var det et par til med sokker. Jeg har bestilt meg en til veske. Den her trenger å brukes litt for å rettes ut litt og sånn. Og jeg vet jo at stoffet her er litt annerledes, og at de er litt tynnere og sånn. Men jeg synes at den var fin, og det følger også med et langt sånn her bånd. Ja, så er det meg og de båndene her da, som jeg aldri helt får til å... Men jeg synes i hvert fall at den var søt. Den er litt større enn de andre veskene, og den er ikke sånn veldig sånn fisefin. Fordi jeg har mange fisefine vesker, men jeg vil ha en litt som er litt sånn kulere. Men jeg likte den her, den er litt større og litt mer plastting, og... Nei. Den stinker røyk. Den lukter røyk! Jeg bestilte den her i både svart og hvit. Det er de tynneste stroppene jeg noensinne har sett.
de har kommet til å ryke. Men den var søt. Jeg synes crop tops veldig fint. Ja, det vel egentlig det. Der vi har kjøpt den. What? Nei! Jeg kjøpte meg en sminkebag. Men jeg trodde den var mye større enn det her. Den jo kjempeliten. Hæ? Det den her jeg har... Oi, oi, her går det unna. Men ja, jeg har kjøpt meg en sminkebag. Rett og slett fordi jeg hadde lyst på en ny sminkebag. Og det var sånn her, når jeg bodde på Gol, var 14-15 år gammel og ungdom, så gikk jeg seriøst på butikken, eller på sånn sminkebutikk, sånn to ganger i måneden og kjøpte meg en ny makeup bag. Fordi jeg vet ikke, jeg bare alltid likte å bytte på de. Veldig mye sånn stropper og sånn. Å ja, dette en sånn, ja, riktig en jumpsuit av noe slag. Den var søt da. Den see-through. Så den må jeg vel ha en svart BH under eller et eller annet. Den så fin i ryggen. Ser dere det? Dere får se i slutten av videoen, men den så søt og veldig lett. Litt tråder som stikker ut her og der, men det skien. Hva kan man forvente? Hva kan man egentlig forvente? Den litt grann kort. Oi, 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 den veldig stram i midjen. Å, herregud, vi snart i enden. Hva i alle dager? Her har vi... Å nei, hæ? Dette liksom den svarte toppen som jeg bestilte som var lik den i hvit? Fordi den her har et helt annet stoff. Stroppen helt annerledes, og den her see-through virker det som. Og den her, det en helt annen topp. Det en helt annen topp. Det er jo ikke den hvite bare i svart. Dette her en helt annen type topp. Shein, get your stuff together. Det var, jeg trykte jo bare på den samme toppen, bare i svart, og den var jo helt lik på modellen. Hva? Åh! Ja, ja vel. Ok, vi har to ting igjen, men det de to tingene jeg gleder meg mest til, og hovedgrunnen til at jeg valgte å bestille, og det at jeg har kjøpt meg to skopar. Og jeg litt redd, fordi jeg har veldig høye forventninger til disse skoene. Å gud, de så kule. De veldig kule. Ok, dere klar? Åh, wow. Se så kule de her! Hæ? Og de virker som de har veldig bra kvalitet, for å være ærlig. Det noen som har erfaring med å bestille sko fra Shein? Fordi de var veldig kule. Jeg har nesten ikke eid svarte sko. Jeg vet ikke helt hvorfor. Jeg synes jo svarte sko veldig kult. Men de her, de så tjukke, og de... Wow, ok. Dette størrelse 38. De var tøffe da! De litt sånn Balenciaga-inspirert. Jeg synes Balenciaga-sko veldig kule. Så fett, kult. Gleder meg til å prøve de. Og her har vi skopar nummer to. Også litt Balenciaga-inspirert. Ta-da! Jeg så på Shein at det går an å fjerne det her. Jeg vet ikke om jeg skal begynne å prøve meg på å gjøre det nå. Men de her var kjempekule. Veldig fine farger. Kremfarger. Jeg likte de. Jeg synes de var kjempekule. Så jeg tror de passer for begge. Jeg er i størrelse 31T. Men det var alt. Det var produkter til nesten 2000. Ja, men jeg synes det var verdt det. Jeg har fått meg... Altså, de skoene her, det de. Bare de to skoparene hadde jeg betalt 2000 for, liksom. Men det var det. Så jeg tenker jo at det jeg kan gjøre nå er å gå og prøve på ting. Litt bekymret. Gruer meg litt. Fordi jeg har veldig bra tanker om disse klærne nå. Så om jeg har det etterpå, det jo det vi får vente oss igjen. Ja, jeg går og prøver. Ok, så her har vi kjole nummer 1. Eller kjole nummer 1, jeg tror jeg bare bestilte en kjole. Men se så søt den er! Den var ikke så kort som jeg trodde. Kjolen sitter som et skudd, den kjempedeilig å ha på seg. Puppene faller ikke ut. Helt nydelig. Ok, ok, ok. Her så har vi da toppen, som jeg var litt ufornøyd med, men girl, den sitter som et skudd. Jeg synes den kjempesøt. Og shortsen har ikke lomme, så det kjennes ut som en sånn pyjamas-shorts. Is it cool? Is it cool? Go, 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 yes. Buksa skal, den skal selges, for å si det sånn. På leggene her, så den alt for stor. På lårene, så den sånn helt ok. Den alt for stram her oppe. Åh, gosh! Og jeg har ikke en brei midje, liksom, og det en medium. What the fuck? Jeg kan stå sånn her, men altså, den klemmer jo inn alt som her. Jeg har rumpa mi og dratt fram hit, liksom. Her rumpa mi nå fremme. Alt bare skviser seg fram sånn. Den jo like stor på leggene som den på låra. What the fuck? Det var jævla trist, for jeg synes det var kule. Ja vel. Uff.
Ai. De her satt mye bedre. Men sjekk rumpa. Wow. Uff. Uff. Så de buksene her likte jeg. De kommer jeg definitivt til å bruke. Kule. Åh, og den rumpa. Thank you. Next. Thank you. Nå kunne jeg vært Ariana Grande's backup dancer. Ja. Neste plagg er jumpsuiten. Se, den sitter jo som prikk. Og se på ryggen. Ah! Føler meg som en mall. Føler meg som Camilla. Hun har alltid sånn kjempefine sånn modellklær og sånn. Nå føler jeg meg litt som henne med de bak. Camilla, nå kan vi dra på 20-vogn og drikke vin. Se ut som deg i klesstilen. Tripp, trepp, tripp, trepp. Hvorfor ser du på meg da? Ser du ikke hva slags klær jeg har? Ikke snakk til meg. Nei, det er tullet. I can feel it. Calling in it. Altså, look at this. Wow, sier jeg bare, ass. Why so obsessed with me? Da. Ok. Jeg vil si at den er mer behagelig å ha på seg, men den er vanskeligere å få på seg, fordi at den er liksom så bred som kroppen min akkurat. Og jeg pleier å ta på meg topper, altså sånne her type topper, pleier å ta på meg liksom, som om jeg skal ta på meg buksa, så bare ruller jeg den opp. Men den her måtte jeg ta andre veien, men det gikk fint. Men det er toppen, og så er det shortsen. Shortsen også liker jeg. Det følte med et belte, som jeg ikke så før etter jeg hadde skrudd av kameraen i sted, men det følte med et belte. Heller ikke lommer på shortsen, men det går bra. Jeg synes at det her outfitet her var søtt i seg selv, ja. Med shortsen og den toppen her. Bortsett fra at jeg ser det som et mess på hodet og i trynet, så med liksom med den der... Hvor cute! Hvor cute! I can still recall. Jeg kunne lett vært med å spille den Mamma Mia Hellas. Honey, don't you do honey, freaking love this shit. I freaking love. Shortsen er kjempedeilig å ha på også. Yes. Ok, men nå gjelder det å prøve skoene. Og håper de passer. De passer. Wow. Kjæresten kommer til å bli forelsket i meg på nytt etter han har sett meg disse skoene, jeg bare vet det. Forresten dere, tusen hjertelig takk for den enorme responsen jeg fikk da jeg lagde video med kjæresten min. Hvis ikke du har sett den, så kan jeg linke den i infoboksen. The shoe is on. Wow, de satt faktisk som et skudd. De føles solide. Sålen satt ikke så godt da. Ok, er vi klare for å prøve svarte? De har definitivt mer kvalitet enn de hvite. Det kan jeg tørre å påstå ganske kjapt. Det følelige som er med de skoene her er at det... Man ser jo her at det går lengre ut her enn her. Men allikevel så føles det nesten ut som at skotuppen går sånn, hvis du skjønner hva jeg mener. Ikke at foten min butter noe særlig, men det kjennes ut som... Men det er det som er fint med sko. Bare hvis du går med de, så på en måte utvider du det litt etter din egen fot. Det er derfor egentlig ikke jeg er så veldig glad i å kjøpe brukte sko, fordi at de er allerede utformet på en måte. Jeg synes de er superkule, og jeg er veldig, veldig glad for at jeg kjøpte de. Very nice. Ja, men det var jo alle tingene, faktisk. Men ja, det her har jo vært litt av en journey. Tusen hjertelig takk for at dere har fulgt med videre. Jeg tror ikke jeg kommer til å bestille fra Shein igjen. Eller, hvorfor sier jeg det? Kan jeg gjøre? Men ikke så fort som det har gjort nå da. Det tok jo en måned imellom. Det føltes ut som det bare tok et par uker, men det har faktisk tatt en måned. Men nå skal jeg gå og kose meg i mine nye klær. Skal redigere denne videoen her, sånn at jeg kan få dratt til Stavern i morgen. Men jeg håper i hvert fall at dere har hatt en kjempefin sommer så langt. Det deles masse igjen av sommeren. Jeg kjenner det som er forskjellen nå, på nå som jeg er voksen og da jeg var barn, var at jeg kjente veldig mye mer på ferien da jeg var liten, framfor nå. Fordi nå vet jeg på en måte at ferien bare varer og sånn. Jeg kan jo ta meg litt oftere ferier, men jeg har jo prøvd å ta meg ferie nå som kjæresten min har ferie, men jeg klarer ikke. Jeg går konstant og tenker på YouTube, og jeg har lyst til å lage innhold til dere, og ja, sånn er det. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Jeg har også noen fete rabattkoder til dere her, hvis dere er gira, og så snakkes vi i neste video. Gjerne kom med forslag til videoer i infoboksen.
kommentarfeltet, så blir jeg veldig glad. I love you guys. I love you, I love you. Og så snakkes vi I neste video. Ha det bra.